I oppgave B så står det at vi skal finne den minste og største verdien til F, og det er måten jeg liker å løse sånne oppgaver på. Det er følgende. Hvis vi starter med den generelle kunnskapen om at kosinus til x er en funksjon som svinger mellom 1 og minus 1. Altså kosinus til x vil jo bare fluktuere mellom minus 1 og 1 periodisk. Og det vi kan gjøre er egentlig bare å bygge den funksjonen vi har her, samtidig som vi bruker generell kunnskap om ulikhet. Så vi kan jo starte med å bare gange på minus 2. Så hvis vi tar og ganger med minus 2 på alle sider av begge ulikhetstegnene her, så vil vi jo få 2 her. Og vi må også snu ulikhetstegnene fordi vi ganger med et negativt tall. Så får vi minus 2 kosinus til x. Og så kan vi ta og pluss på 3. Så vi får 2 pluss 3 her, som er 5. Som da er større enn eller lik minus 2 kosinus x pluss 3. Som er større enn eller lik minus 2 pluss 3, som blir 1. Og det er egentlig alt vi trenger å gjøre når det gjelder alt som står inni her. Hvis du ser videoen om periode og videoen om faseforskyvning, så vet du at de her konstantene, de har ingen effekt på funksjonen i vertikal retning. De bare flytter eller krymper eller forstørrer funksjonen i horisontal retning. Så de vil ikke gjøre noe med de ekstremalverdiene til funksjonen. Det er det faktisk bare amplituden og likevektslinja som gjør. Og med det så vet vi at den funksjonen vi har, f av x, den fluktuerer mellom 5 og 1. Så 5 vil være den største verdien funksjonen kan få, og 1 vil være den minste verdien. Da er jo også egentlig C-oppgaven løst. Finn eventuelle nullpunkter til f. Vel, den vil jo ikke ha noen nullpunkter, fordi den vil bare drive og svinge mellom 5 og 1, og vil aldri gå så langt ned som 0. Så den gikk jo også forholdsvis greit å løse. Og så står det 'tegn grafen til f'. Siden det står 'tegn' og ikke 'skisser', så må jeg bare tolke det på min egen måte. Og jeg har egentlig lært at hvis det står 'tegn' en funksjon, så kan man bruke digitalt verktøy. Hvis det står 'skisser' en funksjon, så hører man liksom litt på den ordlyden at det ikke forventes perfeksjon. Man skal bare lage skisse, så det kan man godt gjøre for hånd. Men her skal man tegne grafen til f, og det høres litt mer det høres ut som de forventer noe litt mer perfekt. Så da bruker vi digitalt verktøy. Så med GeoGebra så kan vi bare si at f av x er lik en funksjon. På norsk så ville du bare brukt det norske ordet 'funksjon', på engelsk det engelske ordet 'function'. Og vi kan ta med startverdi og x-verdi her, for det Sorry, startverdi og sluttverdi var det jeg mente å si. Så funksjonen er minus 2 ganger kosinus til 2x pluss 3. Og vi ville bare betrakte den fra 0 til pi. Og der har vi den kosinusfunksjonen. Og som vi så, så ser vi at den går fra minus 1 og opp til 5, og så Sorry. Bare fra 1, ikke minus 1. Fra 1 og opp til 5 og ned til 1 igjen. Så den har ingen nullpunkter. Og selv om vi har latt den funksjonen fortsette, så ville den fremdeles ikke hatt noen nullpunkter. Fordi den ville bare fortsette med akkurat det mønsteret her. Så med det så tror jeg faktisk vi har løst alle oppgavene. Vi har funnet amplituden, perioden og likevektslinja. Likevektslinja fant vi jo var y lik 3. Den minste og største verdien var 5 og 1, eller sorry, 1 og 5 i den rekkefølgen. Eventuelle nullpunkter, det var ingen. Og vi har tegna grafen til f.